Hei folkens, jeg PK. Jeg har jo nettopp lagd elefanttannkrem, liksom på kjemimåten, ved å bruke kjemikalier du ikke får tak I hjemme. Men I dag tenkte jeg skulle lære deg hvordan du lager din egen elefanttannkrem, med ting du kan få tak I hjemme. Og da trenger man som følger hydrogenperoksid. Det får du kjøpt på apoteket. Det ganske dyrt. For en sånn liten flaske som det her, koster det cirka 100 kroner. Tørrgjær. Oppvaskesåpe. Og I dag skal jeg også teste oppvaskesåpe versus vaskepulver. Hva det som skummer best? Og så trenger du selvfølgelig en flaske å ha det I, og litt varmt vann. Nå skal jeg vise deg hvordan du gjør dette her. Se her ja, her skummet over på begge flaskene, og det gikk ganske likt, sånn at det spiller liten rolle om du har vaskepulver eller om du har oppvasksåpe. Vanligvis så bruker man jo kaliumiodid eller natriumiodid for å få den reaksjonen her til å skje, men man kan jo også bruke gjær som sagt. Men hva det som egentlig best da? Det gjær, eller det natriumiodid? Det har jeg lyst til å teste også. Så her to flasker klare. Så skal jeg helle opp I, skal jeg se hva som funker best. Det var et veldig overraskende resultat. Jeg reagerte mye raskere enn natriumiodin. Det her var jo litt rart, for det det her man bruker for å demonstrere elefanttannkrem, når man liksom gjør det liksom kjemimåten da. Men det her var jo mye mer effektivt. Det man putter oppi altså en katalysator. Det gjør at hydrogenperoksidet spalter seg raskere til vann og oksygen. Og oksygengassen den fanger seg inne I såpeboblene og lager skum. Og den lagde veldig fort skum her, og veldig sakte men sikkert så kommer det skum her også. Kom igjen, og kom igjen. Yay! Det var sannelig på tide. Men jeg har lyst til å teste en ting til. Jeg var nemlig og kjøpte denne her I sted. Sånn jo hårblekkingsmiddel. Ikke det at jeg skal blekke håret mitt, for det gir jeg ikke. Jeg for gammel til det grann der. Men på den esken her så står det at det inneholder hydrogenperoksid. Og jeg tror at det rundt 6% hydrogenperoksid I sånn hårblekefargemiddel, eller hva det heter. Og funker dette? Det må jeg teste da. Og I en sånn sak som dette, så det altså litt forskjellige ting. Her, hva dette for noe? Her anti-yellow etterbehandling, det skal jeg ikke bruke. Her det lightening powder, eller blonderingspulver, det skal jeg heller ikke bruke. Her det... det handsker, tror jeg, eller? Nei, det sånn. Sånn, ja. Der. Der har vi en. Sånn, det sånn for å stikke ut, dra ut hår. For det små hullet den der, ikke det? Ja. Den skal jeg heller ikke bruke. Men det den her jeg skal bruke. Inneholder hydrogenperoksid.
får bare teste den her da. Ha dette her oppe I en flaske, og litt tørrgjær, og litt såpe. Og får vi se om dette her gir god effekt. Bort da. Veldig tjukk guffe da, så det spørs om det liksom får litt sånn fart I sakene, den greien her. Den var fin den da. Jeg synes det. Virket som det var litt sterkere hydrogenperoksid. Ikke det at det var så veldig mye sterkere enn den jeg kjøpte på apoteket, altså, men det ble fin og fluffy da. Det ble den absolutt. Den her kjøpte jeg for en billig penge. Jeg tror jeg kjøpte den på Russvar eller noe sånt. Den tror jeg kostet 40 kroner. Den mye, mye billigere enn den på apoteket. Så titt litt etter hvor du kan få kjøpt det billige sånn hårblekingsmiddel og sørg for at det hydrogenperoksid inne I esken. Man må bare lese på siden her da, vet du. Inneholder hydrogenperoksid. Lykke til da! Haha, det var fint! Ja, du kan lage elefanttannkrem hjemme, men du må sørge for å ha hydrogenperoksid på en eller annen måte. Enten kjøpe på apoteket, eller kjøpe I sånne hårblekingsmiddel. Og så må du sørge for å blande ut litt gjær I varmt vann, og selvfølgelig såpe. Lykke til, og håper du får til en fin elefanttannkrem. Eller som jeg liker å kalle det, skum.